sal 4, en av de normale salene her på kinosenteret. Bak meg er det et lerret på ca. 11 ganger 5 meter. Stig på. Wow! Her står vi jo foran det enorme lerretet, Rolf. 24 ganger 14 meter. IMAX et format som har eksistert siden slutten av 70-tallet, som ble laget av et kanadisk selskap, som laget det største filmformatet som noen gang har laget, og nå har også IMAX blitt digitalt. Men fremdeles har de beholdt konseptet om det store lerretet, hvor man skal sitte og se film, og hvor du skal sitte og se på det som skjer på lerretet, men du skal ikke se den ramma rundt. Det er nok best å oppleve salen, men IMAX handler jo om at du har en opplevelse der du har et bilde som fyller hele synsfeltet, der du er omringet av lyd, og alt er stort. Det er et stort format. Da er vi på veien på det aller helligste maskinrommet til IMAX. For å få et godt bilde på et lerret på 25 meter, så kreves det ordentlig utstyr. Så her står det Norges to første og eneste 6P laserprojektorer i en og samme sal. Med to projektorer så får vi også kjørt 3D på samme måte som 2D, det vil si at hvert øye får hver sin projektor. Så vi klarer å oppnå et lysnivå som gir oss fantastiske bilder, uten at bildene også glir inn i hverandre. Så det er absolutt noe som jeg gleder meg til at publikum får oppleve. Så du får ingen sånn ghosting, du får ikke noe overlapping mellom bildene. Og med veldig mye lys i projektoren, så klarer du å kjøre 3D med mye mer lys enn man gjør på vanlige kinoer. Og det gir en helt annen 3D-opplevelse enn du kan få nesten på noe annet kino, i hvert fall i Norge. IMAX har sitt helt eget lydsystem. Du får lyden da fra 12 separate kanaler. Da skiller lyden fra hverandre. Så en lyd som kommer forfra, bakfra eller fra oven, den blir skildret veldig, veldig godt. People come to the Oasis for all the things they can do, but they stay because of all the things they can be. Det er så overdimensionert og så kraftig at du vil oppleve lyden som noe helt ekstraordinært. Altså, det tar tak og rister i stolen, og det er det du finner. Så vi hadde jo en IMAX i Oslo for lenge siden. Jeg var veldig entusiastisk og nesegrus for det nye fantastiske formatet. Det har jeg liksom drømt om å få til Norge. Men det var ikke så veldig mange filmer å se på den tiden. Den gangen så var det jo før Hollywood hadde laget IMAX-versjoner av sine største filmer, såkalte blockbustere. Den gangen så var det jo korte dokumentarer på 45 minutter. Som kostet ganske mye penger, og kanskje var lokaliseringen ikke den beste. Det gikk jo ikke så bra. Det er dyrt. Det var fryktelig dyrt. Og befolkningsgrunnlaget var kanskje ikke stort nok. Mens nå ser vi flere og flere filmer hvor regissøren sier at jeg vil ha den ut i IMAX før man starter produksjonen. Dunkerque for eksempel, eller andre filmer, som er laget for et større lerret, og hvor man liksom krymper dem ned til vanlig kino. Mens IMAX er liksom en ultimate. Kinoanlegg i verden, de blir bare mer og mer påkostede. Og det må det være, ellers så får du ikke interessen fra publikum. Ja, jeg synes det er godt. Ja, det er rundt 120 kroner for en vanlig pris. Og så er det fra 165 til 225 for en IMAX-billett. Jeg tror jo at IMAX virkelig kommer til å sette en ny standard, og at vi kommer til å se mye mer fokus på å lage kvalitet i opplevelsen, og for så vidt også kvalitet i hele kinoopplevelsen, som dette anlegget har gjort, med ekstremt gode seter, god komfort, veldig gode foyerforhold og sånne ting. Så jeg gleder meg til å se hvordan dette kinosenteret her sånn kommer til å fungere. Og til skeptikerne som mener at kinoene er døde, hva har det å si til de? Ja, de kan bare se på tallene som viser at kino lever til beste velgående.